Jeg sitter hos DNB og venter. Så ser jeg utover folk og tenker, hvorfor ikke de hjemme og starte en egen bedrift? Og det som viktig da, hvis du skal starte en egen bedrift, at du har en god forretningsplan. Du må ha analyse over markedet ditt, altså hva konkurrentene dine, hva kundene dine, ikke minst hva produktet ditt. Og så må du ha økonomi til å tåle et langt prosjekt. Du har penger bak hånd, sånn at du kan faktisk tåle det. Fordi min erfaring at det er ofte der det brister. Folk tror det vil ta mye kortere tid å få ting ut på markedet, få realisert ideen sin, enn det egentlig gjør. Og da kan det være en god idé å vurdere om du for eksempel skal beholde litt av den gamle jobben din, eller jobbe deltid, sånn at du har i hvert fall litt inntekt til å dekke liksom basistingene sånn som bolig og mat. Heller det enn kanskje satsa 100-120% bare på ett prosjekt og ikke ha noe annet inntekt. Så må du også ned i levestandard. Det er ikke tvil om det, hvis du skal kunne holde ut i lang tid. Og så, husk skatten. Fordi når du jobber med en egen bedrift, så er det du selv som må sette av penger til skatt. Du har ikke en arbeidsgiver som gjør det for deg, sånn som du er vant med. Og det samme med momsen. Husk å sette av penger til moms. Men alt kommer til alt, så er det jo det viktigste at du har en god nok idé. Ja, Hallgeir. Fått sett litt på ideen min. Vi har sett på ideen igjen, men det gjenstår fortsatt en del ting før vi kan være med og finansiere det her. Jeg sier det jo hver gang, men her kommer jo endelig med en idé som er uslåelig. Denne dukka, Hallgeir-dukken, den selger seg selv. Ja, det hører jeg du har veldig troa på. Ser flott ut, men er det noe etterspørsel i det her i markedet? Ja, det har du gjort noen undersøkelser på det? Markedet. Altså, magefølelsen min er super. Ja, ja. Vi vil gjerne at du kanskje gjør noen markedsundersøkelser, så at du jobber litt mer med den før vi kan være med på en finansiering her.